Jeg bekymret for jordas fremtid fordi alt for mange piler peker i gal retning. Det som gjør at pilene peker i gal retning er jo menneskeskapt. Og jeg velger av den troen at det mennesker har skapt feil, kan vi også skape om. Vi kan få utslippene ned, vi kan gå bort fra plastikk som forsøpler havene våre til andre emballasjemetoder. Vi kan resirkulere, vi kan gå i retning av et lavutslippssamfunn, vi kan kjøre biler som ikke forurenser. Det som driver oss her er jo både kjærligheten til naturen og til mangfoldet som er der ute, og den dype uroen for at det står i fare. Jeg blir urolig for at vi setter livsarven over styr på en uopprettelig måte. En biologisk mangfold som går ned, arter som blir truet, og som ikke lar seg gjenopprette. Så kan jeg bli sint når jeg møter mennesker med innflytelse som totalt ignorerer dette. Politikere, både i eget land og andre land, som sier at dette tror vi ikke på, eller vi gjør ikke noe med det, vi overser det, vi går videre i det kortsiktige perspektivet. Dette tema klima er jo det suverent viktigste definisjonen på et globalt tema. For uansett hvor i verden utslippet kommer fra, så er det et verdensproblem. Så både må vi hindre at internasjonal innsats blir skjøvet til side fordi vi bare ser rett ned på oss selv, og vi må hindre at vi bare ser internasjonalt og unnlater å gjøre jobben hjemme. Så klima, i alt vi gjør, det må stå helt sentralt.